再给我抓点儿去。Jag är tjänst i ätet. Vet du, jag är från 76. Nu är det ju... Nu är det 66. Sist är väl sin tonaska ledare. Är det råkarna tråkarna fanns det ska? Är det dina? Ja, det är det sista. Ja, han har man då inte. Han har man då inte. Ja. Han är nog just vänlig att ta. Så var du kettast. Det var en bra flex om det. Kom igen! Det hänger igen, du bara löfter dem och så... Ta lite på ut. Där hänger det inte till det i styrkan, det har varit så. Ja, det är inte det. Nej. Jag har en Vänta, kom här! Kom igen nu då! Upp! Åh, det var blås! Det är bara tydliga att det är det. Så mycket tjockare mot det. Är det Gunnar? Ja. Ja. Vad är det då? Du är på väg, Kim, men du tänker om det. Det är bara jag tror du har funnit gränsa dig. Du lägger på en tid. Ökenet, ökenet. Ja, den andra. Ja, jag får få kristkänsla till det. Det blir väl inte känkt. Jag kan inte mer. Men... Är det en gul? Nej. Vi har en slidersbundning. På vänster mig. Vad fan har ni kommit till sista? Ja. Eller fina maxi. Igår. Det är samma sak. Det är samma sak. Det är samma sak. Det är samma sak. Det är Det är ju bara 6 där. Ja, det är ju bara 6. Det är ju bara 6.
Jeg kan ta et på 80...
2. Nei, det var ett eller annet. Ish. Ish. 82 ish. Nei. Ikke 90 så. 82,3 ish. Ja, ish. Jeg tror det. Det er jo det og 1,6. Ja, det er jo mer enn 1,6. Nei, jeg er ikke det. Nei, det er så rart. Det er kjent banen. Nå gjør det. Opp! Ok. Oppvarmingsløp? Ja, jeg må bare se hvor jeg skal begynne. Vi kan ikke utføre sin koks. Kan ikke det? Står det egentlig? Ingenting kan utføre sin koks. Er du andre spurt om det? Jeg har et av kvart, men... Hæ? Du har ikke det sånn. Du har brukt den du skulle finne. Nei, ikke de der. Penskoer, altså. Du har koks, og så har du penskoer? Ja. Jeg lagt seg. Jeg har noen sånne slitte joggesko. Ja, det kan du sikkert. Ta en 2,5 på, da. Joggesko har jeg. Det blir... Skobeskjettet blir ganske snart. Jeg går med det. Jeg tror ikke det er mye snart. Ja. Du reiste til Finland. Hæ? 84 på 1. Nå begynner det å bli meget tabilt der, altså. Hva er det nå, tar du? 84 på 1. Hva er det? Kunne du spise det? Du har stått, Astrid. Ja, det er ikke riktig forskjellig. Stopp! Veldig bra. 84 på meg. 84 på meg. Ja. Var det ditt første løp nå? Eller var det det andre sted? Det var... Han var bare stresset mest. 84 på meg. Så da var det opp til... Svart. Det er ikke så lett å følge med, men jeg skal... Det går ikke så tidlig da, men det er for bestemt. Nå er det på frem. Nei, 84 du sa. Ja, jeg bare beskjedde på en kraft. Jeg kan litt på glass igjen. Kom igjen nå! Opp! Kom igjen nå. Kom igjen! Ta litt pause. Ta litt pause nå. God tid. 35 sekunder. Karl, det er 20 sekunder igjen. Kom igjen! Ja. Oh, yeah! Ja, to nå til. Ja, kanskje to til, ikke? Skal du ha det samme igjen? Eller skal han, tror du det? Ja, han skal ha samme. Han skal ha ringen til, kanskje? Men da kan du planlegge litt hva du skal ha for noe etterpå, da. Du kan ha av alt det som måtte gi oss på en 10-er. Hvor er det? 56,6. Jo, men annet, ja. Tror du ikke det? Så lett og kontrollert som det så ut på 84-meier nå. Så er det jeg. Du har kun ett forsøk igjen der. Jeg har bare gitt på den og sånn 5-6. Jeg tror du slår han her i karomanje hvis du klarer å gå til 6 på den. Jeg tror bare det er en sånn karomanje. Ja, men... Han er kanskje lenger uten å teste opp. Han? Ja. Han er utloppet, kanskje. Hvordan var tempoet ute? Jeg kjente noe bra om at det kom bare inn døren. Jeg har tatt på igjen. Han var sånn. Det var en person. Det var en veris. Ja. Ja, vi ser det. Jeg er svettig med henne, så hun er jo røftet litt. Ja, nei, det var det. Det er greit, nå faktisk kan holde på en stund. Det hadde blitt mye mer. Det var sånn bra løft som var med, og hadde det. Kjekka, vi skal gå om et annet møte, Kjekka. Nei, vi tar det. Det er litt fast. Det er sånn
Vi gör faktiskt samma sån här. Vi har bara ett par ställen i världen. Så det är bara en sak. Ja, det är färdigt. Färdigt. Ska du ha på mer eller? Har du 85? Då bara så på 1 kilo. 1 kilo på. 85 kommer här. Sista försöket. 86,6. Kom igen, kom igen! Där är ni färs och vi synar. Ja, kom igen! Och så markerat på toppen där. Det är en jämförökning alltså. Ja, det är bra att få lite mer.